I 4 uker fra 3. til 31. juli befinner jeg meg i Australia. Her er jeg på språkreise med EF. Bli med meg og opplev torsdager og søndager 15.00. Velkommen til dagens vlogg. I dag så er jeg her igjen. Så dette er da min tredje vlogg fra Australia. Denne gangen så skal jeg ta dere med ut i skogen eller i ørkenen. Jeg er litt usikker egentlig. Men vi skal i hvert fall på Outback. Bare bli med, så får vi se hva dette fører til. Altså, Rørvik, nå leverer du på et helt nytt nivå. Det er faen meg magisk. Now we're here, guys. Og vi har dekning, så jeg skjønner ikke hva som skjer. Jeg tror de tullet med oss. For å skremme oss. Da er vi her da. Her er jo en campingplass. Vi har grill, vi har dusj, vi har ordentlig do. Altså, jeg så på meg tisse i skogen, jeg. Ja. Dette var jo skikkelig greier. Jeg var helt positivt overrasket. Ser dere mange telt her, eller? Nei, det gjør dere ikke! For vi er best! Nordmenn på tur. Vi klarer å sette opp telt. Jeg er helt rå. Altså, går rundt på hammer, og så hjelper jeg alle. Jeg er dritgod. Og hver gang folk trenger hjelp, så er jeg sånn, Frida! Og så er jeg sånn, å, det går bra, Frida er her. Og jeg er sånn, å ja. Nydelig. Jeg gleder meg. Herrefa, å fy fader. Æsj, hva i alle dager? Det er slanger, øgler og masse drit her, og jeg står her og dabber. Fy fader, så ekkelt. Hvorfor vil folk holde slanger? Jeg skjønner ikke. Å, herregud. Jeg spiser is, ja. Vi sitter her og nyter vår gode drink og is, mens andre driver og holder slanger og papegøyer og øgler og sånn. Herregud! Nå er vi på et sånt åpent område, bare sånn i... Og jeg kan klappe en kenguru. Ja, altså det bare går masse kenguruer her, påfyller. Det har vært masse dyr her, vi bare går og klapper dem og mater dem. Ja, veldig hyggelig. Dag på Outback ferdig, og det var sjukt bra! Vi har gjort så mye gøy, og det party-tingen, det var sjukt gøy. Alle bare dansa, det var sjukt gøy, og så har vi fått gjort veldig mye gøy i dag, og det var noe helt annet enn det jeg trodde. Altså, vi er på camping, og det er sjukt gøy! Så nå skal vi sove. Vi er jo i kongeteltet, vet ikke om dere ser det. Det er 8-mannstelt, and it's huge. Altså, det er et hus. Ja, så nå skal vi begynne å legge oss, og skal vi opp klokka 7, spise egg og bacon. Vi snakkes i morgen på Outback, day 2. Nå er klokka sikkert 7 om morgenen, og vi er oppe og hopp, for nå er det snart frokost bak her.
Lavagruver skal vi inn i dag, og mye sånn annet forskjellig. Vi skal være veldig mye ute, liksom på safari, og det blir bra. Så nå våkner vi til en nydelig soloppgang. Treskin Cave, og det er en sånn gruve lagd av lava en gang i tiden. Nå har vi kommet fram til en badeplass ute i Villmarken, og ja, vi skal med Otto lunsj og bade. Ja, det skal vi. Så har vi vært i en sånn grotte. Det var egentlig ikke sånn spesielt sånn woo! Det var helt ok liksom. Jeg fikk helt klaus, og så var det edderkopper, og jeg visste at det var slanger der, og det var sånn, jeg var ikke helt komfortabel. Det var litt sånn ekkelt, men det går bra. Ut av komfortzonen, kjempebra. Og nå har vi vært en god stund på dette stedet her. Det er sånn sykt hyggelig. Det er sånn badested, og vi har fått mat, og nei, jeg bare chillet her, så det var veldig, veldig hyggelig. Fint og hyggelig. Skål, nå skal vi snart ta turen hjemover mot Cairns. Da er vi kommet hjem, og vi har fått en beskjed fra vertsmoren vår. Og så først var det bare sånn, ja, kan dere komme hit, jenter? Og jeg var sånn, å herregud, nå har vi trøbbel, fordi hvis vi glemmer å slå av lyset, så får vi litt kjeft. Men, for det er veldig dyrt for strøm her i Australia, tydeligvis. Men poenget var hvertfall, hun har hvertfall fortalt at datteren hennes har kommet i en sånn ulykke der hun bor i Melbourne. Derfor så skal vi flytte, fordi hun må reise ned til datteren sin, fordi hun har skadet nakken sin, hun kan ikke bevege seg. Hun reiser hvertfall veldig snart, og vi får ny vertsfamilie på fredag. Og vi er jo 4 jenter som bor her, og vi blir nå splittet. Det er 2 og 2 som kommer til å bo forskjellige steder, og 2 av oss får bo liksom rett over gata her. Det hadde egentlig vært veldig deilig. Ja, så det er det som skjer. Det fikk jeg helt sjokk. Å herregud, bare sånn. Og hun var sånn skikkelig lei seg for at vi må flytte, men altså, jeg er litt mer lei meg for at datteren hennes liksom er skadet seg, så. Og det er så kjipt fordi vi 4 som bor her har blitt sånn skikkelig gode venner, og vi snakker om så mye gøy på bussen, og så var det sånn vi er skikkelig bra gjeng, og jeg blir sånn lei meg. Og jeg vil at vi 4 skal bo. Forresten så har vi jo vært på Outback denne helgen, og det er jo sånn, det er en tilleggsutflukt, og det var jo noe helt annet enn jeg trodde. Jeg trodde vi skulle campe i ødemarka, men det var jo mer på en campingplass da. Og det var sjukt gøy, så jeg anbefaler skikkelig den utflukten hvis dere skal dra. Det er sånn, åh nei, det er skikkelig gøy å liksom bare komme seg litt vekk fra byen og bare campe i telt, grille og danse i skogen. Og nei, det var veldig, veldig fint og deilig og bra, og ja, så. Så snakkes vi i